begynte å gå inn herfra, fikk jeg retning videre han herfra. Han har ikke gått helt ned fra deg, han har hit. Han fra Nordkast, tenkte jeg. Kjørte Nordkast. For et stil. Der skulle jeg. Det var Joni sin stav. Hvem er det som tar stokkene? Å hjelpe av Joni. Ser jeg veldig blitt. Ser jeg? Markerer du? Unnfarve etter pelsen. Er det kraftig markering? Ja, jeg må markere. Jeg må finne hår her da. Før jeg blåste over, vet du. Akkurat skrape, så jeg kan. Hvis du blåser, så... Er det noe gress? Ja, det er jo piss, da. Gress. Det er piss alt det her. Jo, det er fuktig. Det er piss ute her, vet du. Det er måsa han. Det er måsa han. Kanskje han pisser? Men det...